Å jobbe i oppdrettsnæringa, det er en av de farligste jobbene man kan ha i Norge. Det er mange ulykker som skjer, og trenden er ikke nødvendigvis positiv. Hvis vi ser på arbeidsskadedødsfallene i havbruksnæringa de siste 20, 30, 40 årene faktisk, så ser vi at det har dessverre ligget ganske stabilt rundt ett dødsfall i året. Og vi ser at ulykkestallene, altså arbeidsulykker med alvorlig personskade, er faktisk stigende. Hvor mye av dette som skyldes at det er mindre underrapportering, det er vanskelig å si, men uansett så ser vi det at løfteoperasjoner, altså operasjoner hvor man bruker kran, står og har stått for en betydelig andel av de dødsfallene og alvorlige skadene som har oppstått i havbruksnæringen. Historisk sett så har det vært få konkrete krav til kompetanse hos dem som er skipsførere på lasteskip under 15 meter. De har vært så små at de har på en måte vært fritatt for veldig mye. Og regelverket både for bygging av fartøy og hva slags utstyr som de skal ha, det var mangelfullt, det var uklart, og så så man også at fartøyene ble stadig større og kraftigere. Og det her er jo en veldig kjent utvikling i oppdrettsnæringen. Servicebåtene har holdt seg under 15 meter, men har blitt bredere og bredere, kranene har blitt større og større. Statens havarikommisjon for transport, som undersøker alvorlige ulykker, blant annet til sjøs, de har sett på flere sjøulykker der bruk av kran har vært den direkte årsaken til havariet. Og en fellesnevner for disse ulykkene, det er det at man har brukt kran på en sånn måte at man har gått utover fartøy sine tålegrenser med tanke på stabilitet eller vanninntrengning, med havari som resultat. Og manglende kunnskap om stabilitet og stabilitetsmessige begrensninger i forbindelse med løftoperasjoner hos besetninga er identifisert som en underliggende årsak til det her. Og derfor har vi nå et kurs som går på tilleggskompetanse innenfor løftoperasjoner. Og det er sånn at selv om en betydelig del av de fartøyene som omfattes av kravet til D6-sertifikat driver med løftoperasjoner, så er det også mange fartøy som ikke gjør det. Og derfor har man altså skilt ut stabilitet i forbindelse med kranbruk i et eget kurs, altså dette kurset her. Innholdet i kurset det er bestemt i en egen emneplan som er utarbeidet og publisert av Sjøfartsdirektoratet, og den ser sånn der ut. I tillegg til det konkrete innholdet som emneplanen bestemmer at kurset skal bestå av, så vil vi i dette nettkurset her også gi en introduksjon til grunnleggende stabilitet, som er en forutsetning for at man skal kunne forholde seg til de stabilitetsmessige begrensningene som fartøy må når de driver med løfteoperasjoner. Målsettingen når man fullfører dette kurset, den tar da utgangspunkt i det at løfteoperasjoner på mindre lasteskip, de stiller store krav til stabiliteten til fartøyet, og kompetansen til dem som utfører operasjonen. Vi skal bedre kunne forstå hvordan de kreftene og momentene som oppstår under kranbruk påvirker skipets tyngdepunkt og stabiliteten til fartøyet. Vi skal kunne forstå informasjonen og de begrensningene som fartøyet har i sine stabilitetsdata i forhold til løftoperasjoner, og skal vi kunne forholde oss korrekt til dem. Og målet er jo at vi skal ha bedre forutsetninger for å kunne gjennomføre løfteoperasjoner på mindre lasteskip på en trygg måte, og dermed unngå at det oppstår ulykker med personskader eller dødsfall.